Lovforslaget til ny e-tjenestelov som nå er sendt på høring, åpner for at etterretningstjenester skal kunne lagre og søke i metadata fra all nettrafikk som krysser norske grenser. Det vil blant annet si all bruk av sosiale medium, de fleste e-posttjenestene og søketjenester. Lagring og søk skal skje etter rettsavgjør fra hemmelige rettsmøte i Oslo tingrett. Formann i FPU Bjørn Christian Svensrud mener forslaget setter rettstryggleiken i fare om det blir vedteke. Slik forslaget ser ut Norge, er det hårreisande. Det minner om sovjetiske tilstander. Norge skal være en rettsstat. Det vil si at alle er uskyldige til det motsatte er bevist. Han sier han er skremt over måten personvernet blir innskrenka på i lovforslaget. Vi har nøyd til å ta vare på personvernet, og det mener jeg dette forslaget ikke makter å gjøre. Intensjonen kan være så god den bare vil, men dette forslaget går mot grunnleggende prinsipp. Etter mitt syn ønsker å hindre dataangrep forsvarsminister Frank Bakke-Jensen, mener lova vil gjøre Norge bedre rusta til å forsvare seg mot hackerangrep. Han sier personvernet blir truga også dersom noen hacker en norsk institusjon for å skaffe seg personopplysninger. Dette handler ikke primært om terror, det handler om digitale angrep som kan bli misbrukt på måter vi ikke helt kan se. Etterretningstjenester skal kunne lagre trafikkdata i opp mot 18 måneder før det blir sletta. Søk og innhenting skal skje etter ei hemmelig domstolsprøving. Men Bakke-Jensen frykter ikke misbruk. Lovforslaget som er sendt på høring, er godt innenfor de personvernomsyna vi mener vi skal ta. Samtidig har vi EOS-utvalget, Stortingets kontrollorgan, som kontrollerer e-tjenester i disse sakene. Les, E-sjefen etterlyser debatt om overvåking og personvern omfattende informasjon. Advokat Jon Veselås i advokatkontoret Bing Hodneland har arbeidet mye med personvern og ytringsfridom. Han synes det er positivt at det ikke er en spesialdomstol som skal avgjøre om e-tjenesta får innsyn. Samtidig er han skeptisk til hvor mye informasjon de skal kunne hente ut på eit innsyn, når etterretningstjenesta har fått lov til å gjøre søk, sier lovforslaget at løyve skal gjelde to ledd ut i kommunikasjonen. Utrekninger ved Stanford viser at styresmaktene da kan få innsyn i kommunikasjonen til opp mot 25 000 mennesker, vil si at e-tjenesta kan hente ut informasjon om langt flere personer enn den enkeltpersonen de i utgangspunktet bad om innsyn på. Forsvarsdepartementet skriver i en e-post til NRK at det er opp til domstolen å vurdere hvor mange ledd ut etterretninga kan hente informasjon, men at det kan gi løyve i inntil to ledd. Les, unge uroa for personopplysningene sine les. Facebook etterforsker nytt analysefirma for masseovervåking, men det er ikke full semje om lovforslaget i regjeringa. Abid Raja, V, sier de åpner for å ta dissens i denne saka. Norge er lovforslaget sendt ut på høring. Et spørsmål om dissens må vi ta stilling til senere. For Venstre er det ekstremt viktig å ta vare på personvernet til den enkelte.